Kjære alle sammen, velkommen til avdøkningen av statuen av Rose Marie Köhn. For akkurat 30 år siden, på denne dagen, med de samme tonene til inngang, ble Rose Marie Köhn vigslet til biskop i Hamar. Og ved alteringen her i Hamar domkirke skjedde, med blikket rettet mot Henrik Sørensens alterbilder. For et sammentreff. Påskemål, ikke langfredag, skal prege Hamar domkirke, skal kunstneren ha sagt i sin tid. Og oppstandelse skulle det bli. Biskop Rose ble en raus og tydelig representant for evangeliet. Og som de tre bildene i alterpartiet minner oss om, verdensmiseen på den ene siden med blikket rettet mot verdens nød og menneskers undertrykkelse og nød. På den andre siden framstod hun med et myndig nærvær og folkelig tro. Og som alterbildene i domkirka, med den oppstandende Kristus i sentrum, som alltid minner oss om den frigjørende Jesus. I Rose kunne vi gjenkjenne alt dette. Vi kunne gjenkjenne evangeliet. Oppstandelse skulle det bli. Og hun satte spor etter seg både i menneskene hun møtte, i kirka vår og i samfunnet. Det gjenspeiles også av dere som i dag har takket ja til å gi sin hilsen her i dag. Den betydningen Rose fikk, og fortsatt har. Og den takknemligheten vi bærer på, og stadig må minnes om. Jeg har gledet meg til denne dagen. Jeg er spent og forventningsfull. Snart skal vi få se statuen av Rose Marie Köhn. Plassert rett utenfor Hamar domkirke, med blikket rettet ut over byen og verden mot nye tider. Så vil jeg gi ordet videre til han som tok initiativet til å få reist en statue av biskop Rose, leder for biskop Roses stiftelse, Arve Ulriksen. Vær så god.